I denne oppgaven skal vi ta og legge sammen og trekke fra brøker. Og i oppgave A så skal vi ta og plusse 24 tolvdeler med 3 todeler pluss 2 tredjedeler. Det første vi må gjøre her er å finne fellesnevner. Og vi ser at nevnerne er 12, 2 og 3. Og vi ser her at 2 ganger 6 er 12, og 3 ganger 4 er 12. Så 12 er en mulig fellesnevner. Men vi ser også at 2 ganger 3 er 6, og 12 delt på 2 er også 6. Så 6 er altså en mindre fellesnevner enn 12, og derfor velger vi å bruke denne. Og for å få 6 i alle nevnerne, så må vi ta og dele 24 tolvdeler med 2 i teller og nevner. 3 todeler så må vi gange med 3 i teller og nevneren. Og for 2 tredjedeler så må vi gange med 2, siden 3 ganger 2 er 6. Og 24 delt på 2 er 12, så vi får 12 sjettedeler pluss 9 sjettedeler pluss 4 sjettedeler. Og 12 pluss 9 er 21, og 21 pluss 4 er 25, så vi ser at vi får 25 sjettedeler. Og den brøken kan ikke forkortes noe mer, så det er svaret på oppgaven. I oppgave B så skal vi ta 3 fjerdedeler minus en halv. Og vi ser her at den minste nevneren 2, hvis vi ganger den med 2, så får vi 4. Og da har vi egentlig funnet fellesnevneren. Så for denne oppgaven var det veldig enkelt å finne fellesnevner. For da får vi 3 fjerdedeler minus 2 fjerdedeler. Og 3 minus 2 vet vi er 1, så vi ser at svaret blir 1 fjerdedel.